Jeg tror, før Olemic Thommessen får ordet, så tror presidenten at representanten Thomsen skulle ta opp forslag. Det nikkes, og da har representanten tatt opp det forslag som han selv i hvert fall har nikket til. Olemic Thommessen, vær så god. Hvis ikke kan jeg ta det opp. Ja. Det er helt korrekt. Ja. Ja, president, igjen det et forslag som jeg tror kanskje også knytter seg til utålmodighet. Og det henger jo sammen med at den teknologien vi snakker om, altså dette med å formidle forestilling til kino i første omgang, men det kan jo også dreie seg om formidling til TV. Den i gang. Vi kan gå på Gimli kino og se Metropolitans forestillinger, og vi ser eksempler på NRKs 2s hovedscenen på søndager, hvor det har vært eksempler på, og fine eksempler på, overføringer av viktige kulturarrangementer fra andre steder i landet. For eksempel åpningen av Terningen Arena på Elverum, som var et viktig arrangement på Elverum, et påkostet arrangement med mye offentlige midler, men som altså ble gjort tilgjengelig for et alminnelig publikum. Og det som noe av det flotte, det jo det at det bygges opp en kunnskap som gjør at denne type formidling blir severdig. For det har vært et problem tidligere. TV-produksjoner har ellers, eller digitale produksjoner som vi kanskje skulle kalle det her, har tidligere medført en helt annen treghet, og i virkeligheten har vært vanskelig å kombinere med det som vi forbinder med direkte overføring. Derfor det kjempeviktig at hvis vi kunne fått til et slagskip som kunne brøyta litt vei i Norge. Og da det Nationaltheatret, som representanten Thomsen nevnte, eller Operaen, som ligger liksom slik til at det ville være naturlig å tenke i den retningen. Fordi hvis vi hadde hatt piloter, eller en pilot som kunne ha gjort disse forsøkene og bygget opp en mer systematisk tilnærming til det, så ville vi der kunne hatt en kompetanse som selvfølgelig burde være tilgjengelig for et mye bredere nedslagsfelt av arrangementer og forestillinger. Ikke enhver forestilling og ikke ethvert arrangement egnet til det, men svært mange det. Det reiser også interessante debatter i forhold til utviklingen av kinoen, fordi kinoen plutselig blir arena for en ny type sendinger eller en ny type visninger. I dag det slik at Metropolitan sender sine visninger kun til et veldig begrenset antall kinoer, og at det betales ekstra for det rettighetsmessig. For ikke mange ukene siden så var det en stor overføring fra Albert Hall med 25-års jubileumsmarkeringen for Phantom of the Opera. Ble også overført, jeg tror, til 6 kinoer i Norge, hvor det var en spesiell økonomi knyttet til dette. Jeg vet ikke hva som godt og hva som ikke så heldig i forhold til hvordan man skal organisere slike ting. Men norske kinoer jo godt organisert, og det ville vært veldig interessant å få til en debatt rundt spørsmål om tilgjengelighet og kinoens utviklingspotensiale sett i lys av denne type transformasjoner. Et annet perspektiv rundt dette ligger også i en type sending som ville ligge et sted imellom det vi forbinder med kino og det vi forbinder med TV. Vi har jo hatt debatter om nordisk kulturkanal på TV, og utviklingen på det området har ikke gått så veldig bra, rett og slett fordi allmennkringkastingsselskapene i Norden ikke akkurat har vært de mest samarbeidsinteresserte i den sammenheng. Men med utbygging av et godt fiberoptisk nett, altså med stor kapasitet på bildetransformasjon, så kunne man faktisk tenke seg en mer systematisk og programstyrt formidling av store arrangementer og forestillinger i Norden, altså en slags nettype av hovedscenen, og gjennom det skape en formidlingsmulighet ved siden av public service-selskapene, som faktisk også kunne bidra til et veldig bra nedslagsfelt av produksjoner. Hvis vi tenker samlet på hvor store ressurser som brukes på de nordiske hovedscenene innenfor musikk, altså filharmoniene ville vi si da, eller de store nasjonale scenene eller operaene,
så det enormt mange penger som brukes. De ville kunne komme et større publikum til gode. Men først og fremst dreier altså dette seg om å bygge opp teknisk kompetanse, erfaring med teknikk og erfaring med den type klipping og redigering som må skje på nesten spontant i denne type overføringer. Vi har gode tilløp, og det ville vært spennende hvis vi kunne i Norge få til en mer systematisk bearbeidelse av dette.